Hei, jeg heter Eirik Tyrell, og velkommen til denne produktdemonstrasjonen fra Groovy Camera Rental. I dag skal vi snakke om det som står her. Det er K5600 sin HMI 800 watt HMI-lampe, The Jokerbug. Den kommer med et stativ, og den kommer også med en chimera som er delt i to. Liksom en femfots chimera som du kan sette på en speedring, og som kan bygges ut med to fot til, slik at du får en sjufots chimera, og da begynner det å bli ganske stort. Perfekt for produktopptak. Selve lampa, alt du trenger til, for å bruke lampa, det finner du i denne ganske kompakte flightcasen her, som er lett å ta med seg og lett å transportere. Her er det veldig smart satt sammen, alt sammen. I lokket så befinner det seg fire forskjellige linser. I tillegg til linsene så kommer den med rød og grønne nett, som tar henholdsvis en blender per stykk. Så hvis lampa blir for sterk, så setter du på en sånn, så tar du en blender. Skal du ta to blendere, så setter du på to. Så bare trenger du å ta en halv blender, så setter du på grønn. Veldig greit. Låvedør. Helt standard låvedør for å flagge av lampa. Så har vi en speedring som vi setter på når vi skal bruke den med chimera. Og så har vi selve lampa, selve Jokerbug-lampa her. Som vi ser, så er den ganske kompakt. Til å være en så kraftig og fin lampe. Kan jeg sette den rett på stativet her med en gang. Og som alle HMI-lamper så må den ha en ballast, en styringsenhet som styrer pæra. Den ser sånn ut. Nå skal vi ta og fyre lampa her. Lampa til ballasten. Ser at det lyser for denne strøm. Og vi trykker H. Da vil lampa begynne å tenne. Som alle HMI-lamper så bruker den litt tid på å tenne. Så vi kan jo se, nå er det jo ikke noen linser eller noen ting på her. Nå er det bare pæra. Nå begynner den å komme opp i styrke. Og nå har ikke jeg justert blenderne på kameraet i det hele tatt. Og du ser jo at det lyset som reflekteres fra lerretet her, det er ganske betydelig mengde lys. Og så kan vi jo sette inn det må jo være super wide, tror jeg. Tar den ut igjen. Her setter vi på rødt filter for å ta en blender. Denne lampa, en Jokerbug 800, er veldig anvendelig og lett å jobbe med. Noen av de tingene jeg trekker frem med den er at den er veldig kompakt. Settet her er ganske kompakt, og det gir utrolig mye lys for pengene. Du har også et godt utvalg av linser, som gjør at du kan bruke den til veldig mye forskjellig. Som sagt før, det kommer i superwide, wide, medium og med frosted fresnel. Og en annen fordel er at denne her bruker ikke mer enn 800 watt. Og det er ikke mer enn en støvsuger eller andre ting du har i hjemmet ditt. Denne kan du putte inn i hvilken som helst stikkontakt. Hjemme, eller på kontoret, eller på opptak der du er. Eller du trenger et minimalt aggregat dersom du er ute på opptak. Det er ingen flikker ved high speed. Det er for øvrig en egen knapp for å trykke inn på ballasten her. Når vi trykker inn den, så får man en liten høyfrekvent lyd, men da er det altså ingen flikker på høyere hastigheter. Vi leier ut Jokerbug 800 med en chimera, som kan bygges både i 5-fots utgave og 7-fots utgave. Yes, da skal vi sette på chimeraen, og det første vi gjør da, det er å ta av denne reflektoren som sitter foran her. Jeg er festet med en skru oppe her, så vi bare skrur løs et par runder. Og så er det et spor her, så vi bare vrir den og tar den rett ut slik. Nå er det en beskyttelsesgitter på lampa, og det er veldig viktig å være forsiktig med lampa. En annen ting som er spesielt med Jokerbuggen er at lyspæra stikker ut i en sånn sylindrisk form inni reflektoren, som gjør at du får lyset treffer bedre, jevnere fra alle mulige kanter. Så skal vi sette på en speedring
Og det er da denne her. Og der er det igjen disse sporene som vi skal inn i. Vrin på plass og skrur som holder seg på. Og den er veldig enkel. Det er bare å sette spilene på i riktig rekkefølge. Inn i ringen. Begynn på toppen. Også pass på, nå forsvant det bak der. Pass på å holde den i toppen så ikke han roterer rundt og man mister hele greia. Etter hvert som man setter den på, så kan man heller rotere over senter. Sånn. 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 Det er 8 stykker. Vi nærmer oss. Og til slutt så tetter vi igjen bak her, så ikke vi får noen lyslekkasjer ut. Det er veldig enkelt. Borrelåser som man setter på. Da skal vi fyre opp lampa her. Trykker vi på den røde knappen. Og det bløte lys som vi får ut her sånn nå, det vil gi veldig fint portrettlys. Nå skal jeg flytte litt på kamera, så skal du få se. Ja, så her sitter jeg i lyset fra Jokerbug 800 med en 5-fots Chimera som vist. Og bare oppsummere kort. Du får veldig mye lys for pengene. Du får veldig mye lys per watt fordi HMI er så effektivt. Og den er kompakt, lett å ta med seg. Det er fort å sette den opp. Selv å sette på Chimeraen, det gjør du på et minutt. En klassisk lyssettingsteknikk som jeg synes er veldig morsom å bruke. Og som er så lett egentlig å få gode resultater med, det er bare å sette lyset. Bløtt lys skrått ovenifra, midt imot. Og så bruke opplett i front. Eller selvfølgelig, i en sånn setting som dette, så spanderer man det på en liten spot som man kan sette på etiketten. Det er i hvert fall veldig enkelt å få ting til å se sånn noenlunde brukbart ut. Ganske enkelt her. Satt ikke jeg noen fokusmerke der, men... Og så skulle vi gjort dette som et ordentlig reklamfilmopptak, så skulle vi også ryddet opp litt i bakgrunnen og sørget for at vi kunne også hatt mer granitt bakover, slik at vi kunne unngått å se selve duken på Chimeraen. Men dette er jo sånn som man... Også veldig fint lys på sånne objekter som dette, da. Organiske former. Får en sånn ufattelig vakker, altså lyset har ingen, det er så bløtt, sånn at du får en sånn fin, naturlig overgang fra mørkt til lyst. Så det er, med dette instrumentet, så er det lett å være genial. Så en Jokerbug 800, enten du skal lage musikkvideo, ta portretter, eller lage matopptak, så er det, det er den lampa du trenger, satt på spissen. Så en utrolig effektiv og god lampe som gir et fantastisk fint lys, og som du kan bruke på så å si alle prosjekter. Jeg setter også gjerne opp en pakke til deg med komplett Red Epic Dragon og en Jokerbug 800 her fra Groovy Camera Rental i Oslo. Ta kontakt på et@groovyentertainment.com eller telefon 920 89 510. Takk for at du så på.